jeg var litt spent på hvordan det skulle være, men det, men det var veldig fint. Større rom. Jeg synes det er veldig fint her. Fellesverket et aktivitetshus for alle ungdom mellom 13 og 25 år, hvor de kan komme og få være gratis, og være sammen med trygge voksne og med hverandre, og få lov til å få opp oppgaver de kan mestre på, men også bare slappe av. Den største utfordringen vi har hatt her, sett bort ifra de skjeve veggene og gulvene, har jo vært det at det er såpass mye som skal foregå i hvert eneste rom. Vi er jo gode på flerfunksjonelle møbler og bruksområder, men her tar vi det til et helt nytt nivå. For meg og for oss så har dette vært helt spesielt, egentlig. Man får litt ekstra passion da, når man vet at dette skal brukes, og det er, ja, at det er et såpass godt tilbud som det er. Da. Da har man lyst til å legge litt ekstra, at folk skal virkelig komme hit og føle at den middagen skal spise rundt bordet her sammen, og her kan jeg sette meg ned og gabe litt, og få leksehjelp borti her, hvor det er fint og ordentlig. Og ja, at man ikke føler at man på en måte må stue seg inn i en krok, men at her er det gjort plass til meg, da. Miljøet og den stemningen gjør at jeg trives på Fellesverket. Jeg synes det her er mer åpent, og det ser ut som om det er mye private plasser man kan sette seg og snakke med en venn. Så det er bedre. Og så er det store muligheter for de som elsker å spille biljard. Fellesverket er viktig for meg siden at jeg kan bli kjent med ungdommer som like gamle for meg. Og da er det norsk med de andre som kommer hit. Og det jeg synes er noe kjempebra. At jeg kan få meg venner og ja, at jeg praktiserer min norsk. Det er den viktigste ting for meg også.